kommer de tre mot tre, og det kommer til avslutning, og det scoring. Ja, leder Kanada 1-0 etter 13 minutter og 19 sekunder, og det altså nummer 14, Brian Savagewell, som gir kanadierne ledelse. Der kom kanadierne, se her. Det tre mot tre situasjon. Mister markeringen i midten. Ser altså at vi kommer for sent tilbake, rett og slett. Det en som forsøker å komme inn i situasjonen, kommer bakfra der, men for sent ute. Og Martinsen sjanseløs på det skuddet på den avslutningen. Nummer 14, Brian Savage. Det var ikke det reneste skuddet i verden heller. Det så ut som det var i utgangspunktet lavere, spretter en gang på isen, og så forandrer det retning opp i det venstre krysset for Jimmeren. Nå Ole Eskild Dahlstrøm skal få til noe. Der vant vi en dropp. Legger seg i jobben sin, og så gjør han ikke jobben sin, og så utligner vi til 1-1. Ja, den kanadiske keeper går altså bak for å forsøke å avskjære passningen langs vantet. Klarer ikke det, og passningen kommer foran til Arne Bilkvam, som utligner. 7 minutter og 51 sekunder ut i den andre perioden. Så her, se på Legacy. Klarer ikke stoppe pucken. Da det blindpassning, og selvfølgelig skal det være blindpassning foran mål, og der står i hvert fall Arne Bilkvam perfekt. Oi, tenkte han fortvilet nå. Nå det langt hjem nå, Legacy. Nei og nei. Arne Bilkvam. Det vel litt karakteristisk for matchen at det kom et sånt et mål til slutt, da. Men det kan nok sette litt mer fart og litt mer liv i sakene. Greier på via Kenneth i løpet av perioden. Eller kanskje. Den skal vi ta, og den tar vi. Ja, der følger vi ikke med, og Jim Martinsen helt ute. Han står og ser mot høyre, mens pucken og Dwayne Norris kommer inn feil vei. Og pucken stopper av seg selv i en skøyte, og Norris heldig som får den tilbake. Og helt uten markering. Og se på de norske spillerne som står helt alene bak målet der, uten å gjøre det de skal gjøre. Pucken hadde endt om den hadde kommet fram et eller annet sted. Da har vi to mot én. Disse kjappe, der kommer avslutningen, og det Dwayne Norris som blir dagens mann for Kanada. Hans andre scoring. Og også som oppstår helt nede i kanadisk rundvant. Men to mot en situasjon, så mister ikke disse her. De stopper ikke pucken på køllebladet og ser på den før de fyrer løs. De fyrer løs. Første forsøk. Og Martinsen klarer ikke sideforskyve seg raskt nok. Og dermed så står det 3-1 til Kanada med 1 minutt og 50 sekunder igjen å spille.